Tusen takk til alle I Daily Bloggers TV, selv om jeg ikke klarer å uttale kanalnavnet. Unnskyld. Uansett. Jeg heter Katrin, jeg 14 år, og jeg har med en kanal, så den kommer jeg til å linke I slutten av videoen og informasjonsboksen. Så denne veka det jo skoleveka, og derfor skal jeg vise dere 5 forskjellige lunsj-ideer eller matpakke-ideer som dere kan ha med på skolen. Og alle enkle, kjappe, sunne. Ja, jeg liker de veldig godt, og de veldig enkle. Men hvis du synes det noe vanskelig forresten, så bare spør om hjelp. Bare ikke skade deg selv. Jeg så redd for at folk skal brenne seg eller noe sånt etter de har sett på videoen min. Så jeg håper virkelig at du liker videoen, og hvis du gjør det, vær snill og gi den en tommel opp. Og selvfølgelig abonner på Daily Bloggers TV. Og hvis du vil, så hadde jeg også blitt veldig glad hvis du hadde sjekket ut min kanal, og hvis du liker videoen der, så kan du jo abonnere der også hvis du vil. Uansett, bare la oss starte med den første retten, eller matpakken, eller kanskje det. Så den første lunsjen en lumpekalsone, eller en lumpepizza, da bestemmer du egentlig selv. Og de utrolig gode, og siden det pizza, så kan du ha på akkurat det du vil. Hvis du vil lage sånn som jeg lagde, så trenger du speltlumpe, hakket tomate og tomatpuré, kylling, mais, finhakket rødløk og ost. Dessuten hadde jeg I litt krydder og brukte salt, pepper og oregano. Så det første du vil gjøre å sette ovnen på 200 grader, og så det bare til å starte med sausen. Jeg brukte 2 spiseskjeier med hakket tomate og 1 spiseskjei med tomatpuré. Og så bare moste det sammen med en stavmikser, og så blander jeg inn litt salt, pepper og oregano. Det forresten ingen spesielle mål, bare smak deg frem, for å si det sånn. Det neste du gjør å finne frem et bakebrett, og så bare kle deg med et bakpapir, og så finner du frem så mange lumper som du vil ha. Jeg brukte bare 2. Og så det egentlig bare å ta på resten av ingrediensene. Jeg starter med tomatsaus, og så tok jeg på kylling. Etter det så strødde jeg over mais. Og så strødde jeg over litt rødløk. Og til slutt så hadde jeg på litt ost. Og nå det bare å sette det midt I ovnen, og der skal det stå at osten har smeltet, og det tar omtrent 10 minutter. Og mens vi venter på at pizzaene skal bli steikte, så det bare til å finne frem en matboks, og når de ferdige, så kan du ta det ut av ovnen. Og hvis du vil ha calzone I stedet for pizza, så det bare til å brette den dobbelt, sånn som dette her. Og ja, det utrolig godt, og om du har tilgang til mikrobølgeovn på skolen, så kan du jo varme det der også. Men det egentlig ikke nødvendig, altså. De gode selv om ikke de varme også. Og nå har vi denne pizzaen her på skolen, så liker jeg å ha med frukt ved siden av, så da tok jeg drue og eple med meg. Så det første jeg gjorde var bare å vaske frukten, og så skjerte jeg opp eple I biter. Og jeg anbefaler å ta litt sitronsaft på dem, sånn at de ikke skal bli brune. Og så til slutt så la jeg bare druene opp, og det var alt. Neste oppskrift mine favorittvafler. De her så gode, for de så luftige, hvis det gir mening. Uansett at det her oppskrifter. Du trenger 1,5 dl med firkorn, 1,5 dl med kveitemjøl, 1 teskei bakepulver, 1 fjerdedels teskei salt, 1,5 dl lettmelk, 2 egg og litt smørtpensling. Så det første du gjør å kjøre firkorn til mjøl I en blender, og du trenger egentlig ikke gjøre dette her, men jeg bare foretrekker å gjøre det. Og så tar du melet over en bolle, og så blander du inn kveitemjøl, bakepulver og salt. Og så tar du opp I melk og egg, og så røret nesten klar. Og så bare rør om helt til det får jevn røret. Og nå skal røret svelle så lenge du har tid til, men helst cirka en halvtime. Men da jeg anbefaler å lage røret kvelden før, så kan du bare sette den I kjøleskapet om natt, og så eventuelt spire den ut med litt melk før du steiker vaflene om morgenen. Men ja, før skolen så pleier jeg egentlig bare å la den stå I kanskje 10 minutter før jeg steiker det. Og av røret så får jeg opptrent 3-4 vafler. Og hvis du synes det litt masse, så trenger du ikke alltid med deg. Du kan bare ha det til frukost, eller kvelds, eller et eller annet sånt. Og jeg elsker å ha gresk yoghurt og bær på vaflene mine. Så I dag tok jeg gresk yoghurt og blåbær. Og da tok jeg egentlig bare en liten matboks, og så la jeg gresk yoghurt på den ene siden, og blåbær på den andre. Og så når jeg kom på skolen da, så kan jeg bare ta litt gresk yoghurt på, og så topper jeg det av med blåbær. Og det kjempegodt, jeg elsker dette her.
Neste matpakke, eller lunsj, det er minipizza. Og disse her er så gode, og siden det er pizza, så kan du ta på akkurat hva du vil. Men dette er ingrediensene jeg brukte. Grove tortilla-lefse, creme fraiche og holiday dip. Ost, kylling som jeg stekte i hvitløkspulver, rucola og mais. Så det første du gjør er å sette ovnen på 200 grader, og så bare begynner vi med sausen. Så da tar du egentlig bare creme fraiche og blander inn så mye dip som du vil ha. Og det er ingen nøyaktig mål, men til en tortilla-lefse så brukte jeg et par spiseskjeier med creme fraiche og ca. 2-3 teskjeier med dipppulver. Når sausen er ferdig så kan vi egentlig bare bevege oss videre til tortilla-lefsene. Så det du bare gjør er at du tar en sånn rund pepperkake-utstykker-ting. Bare pass på at den er litt større enn botten i muffinsformene dine. Og så er det bare å stikke ut så mange du klarer. Og forresten, om du ikke har en sånn utstykker-form-ting, så kan du bare ta for eksempel et rundt glass og bruke det som en mal for rundingene og skjære det ut med kniv. Og når alle rundingene dine er klare, så er det bare til å legge dem opp i muffinsformene, og så kan du ta på fylle som du vil. Og ut av en tortilla-lefse så tror jeg fikk 7 minipizzaer, og jepp, de var meget gode. Og nå er det egentlig bare til å hive dem i ovnen og vente på at de skal bli ferdige. For meg tok det ca. 10 minutter, men det er bare til å bruke osten som indikator. For når det smelter, så er pizzaene ferdige. Og mens pizzaene stod i ovnen, så lagde jeg disse brokkoli-spido her, og til da så trenger du bare brokkoli-buketter og skinka i strimle. Det du gjør er at du tar små brokkoli-buketter, og så surrer du rundt litt skinka, og så er det bare å stikke en tannpirker gjennom, og så bare lage flere helt til hele tannpirkeren er full, og du har et fint brokkoli-spid. Og når pizzaen er ferdig, så er det bare til å legge det i matboksen sammen med brokkoli-bukettene, og da er egentlig alt for matpakke nummer 3. Neste matpakke i det er en taktallerken, eller det er ikke en tallerken, men du vet hvem jeg mener. Ok, uansett, ingrediensene jeg brukte til lumpechipsen og guacamolen var speltlumpe og avokado og sitronsaft. Og så til selve salaten så brukte jeg denne her salatblandingen, men du kan selvfølgelig bare skjære opp selv også om du vil. Og så hadde jeg i rucola, broccoli, og så tok jeg gulrøtte, og til slutt kylling stekt i tacokrydder og mais. Så det første du gjør er å sette ovnen på 225 grader, og så finne frem så mange lumpe du vil ha og skjære de opp. Og så er det egentlig bare til å legge de over på et bakpapir og krydre de. Jeg brukte salt og pepper. Og så bare setter de i ovnen i ca. 5 minutter, men hold et øye med de sånn at de ikke brenner seg. Og mens lumpechipsen står i ovnen, så startet jeg med salaten, så jeg bare tok opp i salatblandingen, og så tok jeg rucola, og så fortsatte jeg med broccoli og gulrøtte, og avsluttet med kylling og mais. Og når jeg hadde blandet salaten, så var lumpen ferdig, så da tok jeg de bare ut av ovnen og la de over i matboksen. Og det siste du gjør i denne oppskriften her, er å lage guacamolen, og jeg vet ikke helt om jeg uttalte det riktig, men uansett. Jeg lager det helt enkelt, med kun avokado og sitronsaft, så jeg bare skjærte opp avokadoen, og så moste jeg den og tilsatte litt sitronsaft. Og forresten, til slutt så hadde jeg i litt salt og pepper, og rørte det inn bare for smakens skyld. Og så bare lager jeg guacamolen i matboksen, og så er jeg ferdig med denne retten, og det er ekstremt godt, jeg elsker det. Og den siste ideen er kanskje litt rar for noen, men for meg er det helt vanlig, og det er omelett med ris. Mamma pleide å lage dette her til meg hele tiden jeg var mindre, så det er en stor favoritt. Ingrediensene jeg trenger er grov ris, 2 egg, 2 spiseskjeier med melk og litt krydder. Jeg brukte bare salt. Så start med å koke risen. Jeg pleier bare å bruke en sånn her som blir fort ferdig, så det er bare til å lese på pakken hvor lenge den skal koke, fordi det varierer litt fra pakke til pakke. Uansett, la oss fortsette med omeletten. Så det du gjør er at du setter plato på medium varme, og jeg setter den på 7/9, og så har du litt olje i en panna. Og så blander du bare sammen egg, melk og litt salt, og pisker det godt sammen. Og når panna har blitt varm nok, så er det bare å ta omelettblandingen oppi. Og et tips til å klare å snu den uten å ødelegge den, er å finne fram et fat, og snu det opp ned i panna som dette her. Og så tar du bare tak i håndtaket på panna med ene hånda, og den andre hånda legger du opp på fatet. Og så snur du hele greia rundt og setter panna ned igjen. Jeg fikk ikke helt filmet dette her, og det var veldig dumt, men jeg håper du forstår hva jeg mener, for jeg synes det er en veldig god idé. Og så er det bare til å la omeletten på fatet skli ned forsiktig i panna, og så bare la den steke videre. Så det er egentlig ganske enkelt, men dette er forresten noe du må være veldig forsiktig med, og eventuelt få hjelp til å gjøre om ikke du klarer å gjøre det selv.
Uansett, når omeletten er steikt på begge sider, så er det bare å brette den sammen og legge den i matboksen. Og nå var risen min ferdig, så da bare la jeg den ved siden av omeletten. Og til slutt så la jeg over litt salat og tomat. Og det var alt.